Hello folks, welcome back to my channel. Nikolai Tech RL here, back today with another video. So today, this video is going to be of me and Oscar picking up a TV counter for right here. So yeah, and I also want to update you guys on the situation. I was at the doctor, but I'm at the point that I don't really trust the our final decision when I was there now. And my stomach is just not working. I tried to poop, unless it's totally like liquid, I can't get anything out. And I still have this weird stuff happening here. So I will probably, depending on how much worse it gets, if it keeps itself evenly, I'm gonna hold on a little bit, but if it does get just a tad worse, I will be calling and getting an appointment as quick as I can. And I'll most likely be calling the actual doctor's watch and get a proper examine, because something is just not correct. So changes will be, a break. There will probably be quite a break, because I will probably be stuck in the hospital for a while. Because I do need the medication, I do need antibiotics, I'm certain of it. So I'm gonna get a proper search over, get my stomach emptied properly, and basically start over again. And hopefully this will go over quickly, because I want to get back to training, eating properly and stuff. So I will be going to another doctor's appointment, and I will never be slow about calling for a doctor's appointment again. And I am gonna start talking more with the people that is on the building, because there is people on the building here that I live on, technically speaking, that works here, that I can contact for stuff, and I'm gonna be better at contacting them for stuff, instead of doing everything myself. Because well, Kat was gonna technically speaking stay here till tomorrow, but she forgot she had friends over tomorrow, so she went home for just a little bit ago. So I'm gonna sit here, watch TV, drink some tea until 7:30, then Oscar comes, and then we'll be heading to pick that one up, and hopefully that goes fine. So yeah. So if I look a little bit down, not the same energy I have, it's because of that. So yeah. So yeah. So I guess I'll see you guys when we're heading out. Well folks, we are back. Just moved the counter inside. And yes, a drastic change of weather. Hoppas, jeg vet ikke, når du først er her, om du vil ta en titt ned I kjelleren, for det endret seg en del ned der. Det endret seg der også. Ja, ser du alle de jævla kopperørene? Nå har vi hengt opp på nytt her. De drev jo bygget om hele jævla opplegget her. Så de her tre kommer jo da ifra ned I kjelleren. Så de har jo don't mind any of that or any of this.
faen meg solarpanel for et øyeblikk. Nope. Så dette skal jo da bli, holdt på å si, nye fuckings, det var en lamp. Så her skal jo da bli det nye rommet da, for alt av vatten og sånt, mener jeg på. Eller om det skulle bli nytt vaskerom eller noe opplegg ned her. Så de har jo brevet og bygd opp alt det her på nytt, ja. Så alt av vaskene som sto her har jo blitt fjernet. Så vidt som det ser ut her nede da, så ser det ut som det skal stå en vask her da, for det er jo både avløp og tilførsel. Ja, men det var her før. Ja, nei, de to var helt nede her. Det var kun en vask helt nede her, som var liksom 2 fordeler. Men det ser jo ut som det skal komme en dusj her da, men det... Ja. De har nå i hvert fall gjort det på rette måten den gangen her, og brukt, vel, mer accurate size av kabel. Rør. Ja. Så er jo lysbryter her, og så blir det vel stikkontakt. LED-lys. Brann. Det er som brann. Ja, det er brann. Og da er det vel her også lys. Der er ventilasjon. Ja, det er sikkert litt Ja, jeg liker hvordan du har faen meg individuelle conduits, og så har du bare en jævla PR som stikker ut av veggen. Det er sikkert sånn vegglamp. Sikkert. På vegglamp. Så det store spørsmålet er jo hvorfor de bygger noe som ser ut som et fuckings bad her nede i kjelleren. Det kan være et sånt felles... Ja, det kan jo være at det er noe felles da, men... Det kan være vaskemaskiner, så vidt vet. Kan være. Ikke så mye mening i mitt tau akkurat, men det er noe... Og det er jo her de har tatt hostage da, for å gjøre den jævla sponplaten, gipsplaten. Da har de jo holdt på her. Og så jeg vet ikke, jeg kan ikke huske om jeg var her nede og visste etter jeg var ferdig, men jeg har nå fått kjørt den her jævla kabelen nå da. Og jeg var nede og visste etter jeg hadde kjørt den. Ja, ok. Ja, nei, for jeg husker ikke om jeg hadde gjort det eller ikke. Også når du har denne bilen din her, skal du ta med deg denne jævla støvsugeren din. For once in a lifetime. Den har faen meg stått her siden slutten av 21 eller starten av 22. Da jeg ikke hadde noe støvsuger. Han har jo stått her nede lenge. Ja, du har det. Ja, den funker. Nei, planen er jo å skaffe meg en litt mer sånn, håper å si, husstøvsuger etter hvert. Ja, muligens som batteridreven nå, på grunn av med tanke på, jeg vet ikke hva det er, men det samler seg så jævlig med støv og sånt opp under pulten, eller... Det er på grunn av pjesen. Ja, så liksom, jeg støvsuger jo, eller jeg skulle egentlig ha vipet støv eller noe sånt hver jækla... Ja, akkurat nå når jeg nevner støv, så glemte jeg jo en ting som jeg skulle spørre deg om vi kunne gjøre på tur tilbake. Jeg har, på bunnprisen så har jeg 2 store pakker fra Amazon med diverse ting som jeg skulle ha hentet. Som jeg glemte helt av, så... Vi ser hva i faen er klokka. Vel, vi kan få den TV-benken på plass, så kan vi jo eventuelt hente dem etterpå. For at de stenger ikke ned på der før 10, så... Kan jeg fikse ringeklokka nå? I don't know. Jeg prøvde å resette jævlen, den ville jeg ikke resette, så jeg vet ikke.
Jau. Du må aldri kødde med noe som virkelig ikke sant? Jeg har ikke kødda med det eneste jeg har gjort det og... Ja, men det snakket igjen. Ja, jo. Aldri kødde med noe. Nei. Det skal bare gjøre om hele skitten. Jo, selvfølgelig må de gjøre det, så er det jo selvfølgelig en annen sak, men... Skal jeg bare få på et eller annet random shit. Altså, jeg bestilte en ny modul til serveren min. Haha. Så nå kan jeg endelig starte Minecraft-serveren. Aha. Sure. Because why not? Sure. Nei, så det er jo her jeg har laget til plass da, men vi må jo ta en titt på disse jævla boltene da. For de var jo litt sånn smålaus. Skal vi se. Inni skuffa her, jeg skal hide my special stuff. Eller vel, vi har vel nedre skruer her også, har vi vel? Nei, det har vi ikke. Ok, ja, men da er det ikke. Ja, den her var jo jævlig løs. Au, faen. Så det er bare å vipe ned da, og så få skiten på plass. Se hvor lang var den her jævla kabelen her. Er du lang nok? Ja. Den totale mengden av profilen. Vel, sånn egentlig så kan jeg bare bruke den her jævlen. Ja. Så. Hjelper du meg med å flytte den over hit? Så må vi... Au, faen. Ja, vent. Se. Beregning, ass. Ja, det er en 4K Samsung som er plan 55 eller 65. 65 mest sannsynligvis. Du har plass større. Jo, sånn sett så har jeg jo det, sånn egentlig. Du har plass til 60 tommer? Ja, altså 65 tommer er jo, håper å si, det som jeg har hatt plan om å ha. Det står ikke på hva jeg vil ha, det står mer på penger enn hva... Nei, så da må vi... De har ganske blitt billigere. Ja, de har det. Det skal de ha. De har blitt jævlig mye billigere. Har de. Ok, unnskyld meg. Asak.
Ups, vi kverket antenninga. Vi kverket Troll og Sprayboy-antenninga. Og derfor den døde bortpå der. Hvordan kverker den? Den røde kabelen, den litt sånn småløs. Så dro den litt ut av POI-adapteret da, så døde tenninga. Så var det en som døde, rett og slett. Så da blir den her jævlen strøm tilbake om her. Og så vel. Ja. Nei, det er jo det da. Skal vi se om den kabelen her rekker da. Vel, da dropper vi Cat 5E, og så oppgraderer vi til Cat 6A STP. Hvis ikke det ene funker, så får du bare resort til det andre. Ja. Vel, bedre er de. Litt sånn irriterende hvor, håper å si, stiv de her jævlene her er, men... Ja, altså, jeg vet jo at det er STP, men det er liksom... Hva faen var den der andre kabelen da? Jeg mener på at den også muligens STP også. Så, nå har jeg jo ikke akkurat det. Skal vi se... Litt underinformert, eller ikke informert, men litt undersize. For nå med det... Ja, der kom nettet tilbake, ja. Hvis at jeg ser TV på den der når jeg kommer der, da sier jeg, er det så bra? Ja, we do not speak about that. Ja, men det er liksom, her har du hvor stiv den her jævlen er. Og så har du, det her er jo også en STP-kabel. Ja, den er jo fin. Så det er liksom, jeg tror det har mer med materialet de har brukt. Fordi at det der er en sånn mer sånn typ silikon PVC-ish hybrid typ. Det her tror jeg er clean PVC, og det gjør det jo hardt som faen. Jeg boffer. Hva de faen har jeg telefon? Jævlar. Vel, Elitium da. Jau! Jeg har fått på TV. Du ser flashinga til seg. Ja, den er litt sånn når du først starter den der. Det er HDMI til DVI. Det her var en skjerm som han pappa hadde tilbake i sånn 2010.
Nei, det... Ja. Jeg skal ta og sende det her til fuckings gruppa. Jeg kommer faen meg til å flir seg ihjel. Jeg har fått meg TV. Jau. Da. TV-bank. Så eneste jeg ikke har nå jo, holdt på å si, lyden da. Planen min jo egentlig bare å ta en komplementær i sub, og så bare en soundbar, egentlig. Og så planen etter hvert jo å få en studio-subwoofer til det der da, så jeg slipper å ha PA-subwooferne stående der. Så at jeg får litt mer plass. Så det jo... Så la oss pakke deg på det du var på. Som var deg. Oi. Fireplace. Ja, boksen blir ikke sånn tosig som faen da. Nei, den, så vidt som jeg synes, så den boksen der holdt seg egentlig ganske så grei. Nei, for det som foregår her, jeg skal faktisk ta og vise deg, men jeg skal ta og bruke en... Jeg skal ta og bruke den her jævelen. Ja, nå vet jeg ikke hvor i faen den boksen gikk da, men... Du skal få se hvordan i faen det her gjort. Nå får jeg bare håpe at den kabelen holder seg putt da. Jau. Så vi lar den stå, og så rører ingen den never igjen. Jeg sa det var sketchy, sjø. For det her var den eneste plassen jeg really hadde å dra strøm fra da. Så jeg har jo satt en minimum på her nå da. Så det blir jo, du kan jo få det ganske så mørkt inn her med bare den der på da. Så det blir jo en sånn, den var skarpere, men jeg justerte den minimumen på den. Så det der hvor skarp du kan få da. Så neste blir mest sannsynligvis å bytte ut den der til en 4-punkter. Altså en 4-pærer, sånn at det der, bak der og bak her. Sånn at det blir litt mer jevnt. Fordi at akkurat nå så det jo ikke akkurat jevnt. NC-en har blitt flyttet over dit. For å være ute av veien til, hvis jeg får en sofa her. Så hold på å si, du skal få lov til å se inni her hvordan hvordan jeg har gjort det stakkars opplegget her. Det litt sånn for å si det mildt. Ja, så slik. Nei,
Nei, så det jo da vagoen til jordinga, og så har du jo da neutral til lampa direkte, og så til boksen, og så har du jo da liven som den eneste som går direkte gjennom bryteren. Så jo fan, boks og alt på Claes Olsson, så det var jo ganske så greit. Jeg måtte bruke iFixit-kitten da, for å komme langt nok nedi der til å skru på terminalene da. Jeg fikk denne jævlen ned der. Så har jeg jo da justert ned den minimumen da, så langt ned som det går an å få den. Men det som jeg spekulerte litt på da, var den leading og trailing da, hva den ville ha vært det. Leading edge dimming is typically used incandescent bulbs and produces light source blah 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 blah. Trailing edge dimming, electronic dimming utilizes current that turns off as the AC waveform ends. Aha. Men det der ikke elektronisk, som vil si at det der technically speaking leading da. Det har sikkert noe med sikkert jeg bare begynner å blinke i ræd, det blir faktisk lyset, vet du. Det kan være på L eller... Jo, det kan være på alt mulig. Who knows? We don't care, it works. As long as it works, it's fine. Men dette her tror jeg ikke kunne blitt brukt til elektronisk dimming en gang, fordi at den har jo et stoppunkt. Hvis det har vært elektronisk dimming, så ville jo knappen bare snurra uendelig. Jo, men det kan jo at den har en egen sånn funksjon som... Jo. Får den til å tro det nå. Ja, at det sånn trigger-system per si for å få systemer som egentlig ikke funker på. Eller, ja. For å til å tro at det sånn at den faktisk går til 0 til... Ja, jo. Det kan jo en, for så vidt. Det er sikkert derfor du ser blinking av den bare switch om... Ja, switch om på hva som hvor, ja. Det er lenge siden. Over 2 år. Jau. Og så har jeg ikke brukt det en eneste gang. Nei. Så da har jeg gått i glemmeboka. Det var noe mer nå? Nei, det var kun den, håper å si, pakken per si. Eller de 2 pakkene, for det kom opp som 2 pakker tydeligvis. Nei, for jeg gjorde masse handel på fuckings Amazon Germany. Du kan jo få til en kabel som har en AUX ut da. Jo, sånn sett, men den har ikke noe AUX ut, den har kun optisk ut, den her. Ja, men jeg mener HDMI-en. Ja. Nei, jeg prøvde å bruke en HDMI til Vega-konverter med audio, men da fikk jeg ikke engang bilde. Jeg vet at det finnes en kabel som har begge med en sånn... Ja, nei, for jeg vet, fordi at det var det jeg tenkte på, at jeg bare hadde en audio-ekstraktor som bare gjorde alt for meg. Det var det som var planen, så. Men når du får tak i TV... Når jeg får tak i TV, så har det jo ikke noe å si. Da kommer jeg jo, siden det er smart-TV, så kommer jeg bare til å bruke i ARC rett ut, holdt på å si, i soundbaren. Så vil si at HDMI 3 kommer jo til å bli brukt til det da. Ja. Samme opplegget som jeg gjorde på bestefar sin TV, når de fikk en lydbar. Du skulle hørt det, ikke? Du vet, han, brorsan til en, eller, det blir vel teknisk et nei,
Det blir broren hans, ja. Han er jo en onkel til meg. Og han hadde jo spurt om, han prøvde å finne noe i det med julegav. Så han var jo snakket med Mona da, tanta mi. Så var han bare sånn, ja, han har vel ikke en soundbar da, så bare så en lydplank. Så jeg var sånn, tenkte bare, å faen. Så nei, det har han ikke. Så jeg ble jo den som fikk jobben av å koble opp den jævelen da. Nei. For så vidt, det var jo bare en single soundbar da. Per si, jeg kommer jo til å ha en komplementær i sub da. Så avhengig av priser så får vi jo se da, for jeg har tenkt litt på, for jeg vet at tanta mi har en sånn lydplanke som har avtakbare rear channels for 5.1. For så vidt, nå har jo ikke jeg noe hylla bak der å pakke de på, men så vi får nå se. Om det blir 2.1 eller om det blir 5.1, det får vi bare se. Planen til slutt er å bygge min egen hjemmeskino med full 7.1 gjennom dekk og amps og hele jævla hopprennet eventually, men da må jeg nå først ha min egen platt per si. Ja. Tar det når det kommer. Ja. Altså, det er jo derfor jeg har tatt, og jeg har jo faktisk begynt å se på jobb igjen nå faktisk hos Bergersen, eller det er en del av flisekompaniet nå da, men jeg har jo jobbet til Bergersen før 2020, fra etter jul til sommeren. Så jeg har jo sendt mail dit da, for å høre om de har eventuelt noe jobb og sånt igjen, fordi at bare en 20 000 pluss 2 000 i bostøtte i måneden, det blir litt trangt når alle utgiftene mine i bunn og grunn er allerede 16 000. Så jeg har jo knapt nok råd til mat, faen. Det er ikke sånn... Det er bedre enn jobb i bakgrunnen. Ja, da har du noe å gjøre. Det er jo det. Så skjønner jeg ekstra meg. Ja. Nei, det er jo det da, sånn at jeg driver jo nå og ser på om jeg kan få noe på ettermiddagen med tanke på hvordan døgnrytmen min egentlig er da. Først nå så skal jeg jo prøve å bli frisk da, men etter det, for da kan jeg liksom stå opp 11 på morgenen, som jeg vanligvis gjør. Og så kan jeg ta og da drikke kaffe, se litt på YouTube, eventuelt starte å redigere videoene, eller muligens få de redigert ferdig. Før jeg stikker på jobb, så kan jeg bare bli opplastet og scheduled i løpet av dagen, eller opplastet på kvelden når jeg kommer hjem. Og så kan jeg da ta opp de videoene til neste dag igjen. Og så da går jeg og legger meg rundt 4 som jeg har brukt og gjort. Så da slipper jeg å endre døgnrytmen min også, bare fordi at jeg får jobb. Ja. Så det er jo ganske greit også. Så hvis det blir på Bergersen da, så blir det jo fra 3 til 8, og så blir det jo selvfølgelig litt etter 8 før jeg stikker hjem da, på grunn av stenging og sånt. Så synes jeg det er jævlig flott. Sparebank1 har endelig tillatt deg å bruke Google Wallet til å betale med noe. For sånn contactless betaling med telefon. Jeg har faen meg suttet og ventet på det i sånn 3 faens år nå. Så det var på tide. Så nå er jeg spent på hva som har kommet. For at det var alt mulig rart fra støvbrett til kabler til det ene og det andre. Sikkert ja.
fikse det når du flytter på sømmen, ja. Da får jeg klemt bensinkarna mellom. Nei, ja. Du har bare en baki der, just in case, si. Nei, det er på grunn av bensinprisen. Plutselig er den opp til sånn 25, og plutselig er den på 17. Ja, så du har baki her så du kan fylle hvis prisen plutselig er... Okay. Så den er fullt opp på maks nå, for det var sånn 17,30 eller noe sånt, og nå er den på sånn 23. Ja. Det er bestemte dager det er billigst på. Og jeg mener på, jeg tror onsdag var... Jeg vet søndag er billig, og så mener jeg på onsdag også er billig, og så skyter prisen opp igjen på torsdag. Ja, vi er jo. Er det et eller annet lys har det ikke noe greit. Gitt. Starter jeg deg? Ja. Iho. Se hva i faen jeg har fått i dag, noen tro. Fordi at jeg skjønner ikke en skit av den der Amazon Alexa min prøver å si. Prøver å snakke engelsk, men hun leser tysk. For at jeg kjøper fra German Amazon. Ja, da får du si den. Translate. Ja. Det er liksom, jeg har jo skulle prøve, jeg har jo egentlig, preferably, så vil jeg jo bestille fra svenske Amazon. Men det er så bare at de har så mye mindre utvalg, og hva som kan sendes over til Norge. Altså, det er det samme med Steam, faen. Ja, vi sier det til fucking Sverige. Sier vi det til faen Norge? Nei. Jeg måtte importere Steam-bakke. Ja, jeg vet det, han sa det, Jan. Han sa det ikke. Gjorde han. Jeg fikk lyst til å smøre den. Ja, nei, det var det jeg liksom stusset litt sånn på hvordan du skulle gjøre det med liksom shipping og sånt. Stusset jeg på. Det er sånn, jeg fant adressen til selve postkontoret i Sverige. Ja. Men problemet er sånn, hvis jeg sender der, så må man skrive under. Ja. Og sånne ting. Ja. Men de vet ikke at pakken kommer. Og hvis du bestiller en pakke, så vet de det i forhold. Ja. Nei, så det var liksom det bare sånn, ja, men hvordan kan jeg sende en til Sverige hvis han har jo ikke registrert adresse der, så hvordan i faen skal han få det på postkontor, tenkte jeg. Men Jan Erik kjenner en ekstremt, så han skal sende til dem da. Ja, vi har totless persi. Bare legge det på serverrekke. Amen. Eller legge på TV-benken. Se hva jeg... Skal vi se hva i faen jeg har fått i dag da. Carambito Feido. Jeg heter det Broom. Vel, der har vi de Ethercon-connectorene. Yes! It's a broom! Og så var det en ting til inni her. Nan? Åja! Ah, yes! Endelig har GoPro min et battericover igjen. Som den ikke har hatt på år og dag.
Selvfølgelig det 2 stag. Det jo en kost og en optional extension pole. Dustpan handled accessories. Aha, så den her skal på dustpan da. Ja, det sånne her sammenleggbare ting selv. Ja, A pluss B, ja. Jau. Ja, for en optional extension der. Ja. Og jeg tenker jeg skal gjøre det for akkurat den kosten, tror jeg. Fordi at her nede blir litt sånn å kost med, så jeg tror jeg kanskje skal ha på den her for kostdel. Ja, for da skrues den inn i deg, og så skrues du inn i du. Så ble den jævlig lang. Hei. Ja, den ble vel kanskje det. Kan du ta vria den der? Å ja, vent litt. Eller jo, ja, jo, jau. Nå føler jeg den litt lav igjen. Hold this one. Vel, den ikke. Jau. It's fine. Det ikke beste kostnader. Nei, det er det ikke, med tanke på hvordan du må holde jævelen. Men det er ikke verste jævelskapen av seg heller, så det er jo en sak. Joink. Ja, det her skal nå bare gå ut i gangen etter hvert. Så nå, next interesting og derfor er det så jævlig stilt. Å jævlar. Connect to more. Vel, det her er det glasset til S-tida. Det her er en ja, internettkabelstoff. Det her tror jeg er noen sånne dere sammenleggbare. Nei! Det her er for å ha på bunnen av baderomsdøren min. Siden det er et gap under her, for at det ikke skal stikke ut luft. That's what that is. Og hva nå en faen dette er? Det er vårligheten.
Ja, eller det er ikke samme wallet, det er ikke Ridge Wallet, men ja, det er typ samme opplegg på et sett og vis. For jeg ville ha noe annet enn hva den currently har. Så hvis jeg tar ut kortene nå. Så, ja, Mastercard. 2, 3, 4, 5, 6. Så da har vi alle de her. Så det blir jo da, håper å si, slik da. Jeg føler som det er klunke. Vel, det er sånn av og på. Noen syns noe, andre syns noe. Eneste igjen å få på den der jævlen nå er noe annet skit. Og de her skal være de nye kablene til denne jævla USB-C. Yes. Nye harddisk-kablene til et par harddisker. Så der har vi den her, som da blir Katarina sin harddisk. Så har vi den andre kabelen som skal på den her harddisken som har kun en ut av de 2 connection-punktene som den skal ha. Nani? Det er fra det brunet. Zu jeder Zeitschingen wir inner Wurwerfung. Fragen funksjonerer. Tysk noen gang, ass. Så de kunne ikke skrive 2 språk? Nei. Skal skrive på begge samme språket? Nei. Du har 2 sider, du kunne skrive engelsk på den, kanskje? Lol. Så da blir denne harddisken i hovedsak brukt til lydstoff, så får Kat denne harddisken, og så skal jeg skaffe meg en ekstern SSD for videostøff da. Sånn, ja, sånn at det blir litt bedre for meg å gjøre skitt og se alt det her. Det er jævla opplegget for det nettverkskontaktene og det jævla opplegget. Så har vi det her da, som er det S10 dekkskill-greieren. Jeg må... Jesus. Ja, men kutta ikke teipen her nede, faen. Tulles ikke. Vel, jeg trodde jeg gjorde det. Og jeg venter det 2 stykker. Ja. Ja, folk bruker å sende med 2 tilfeller. Ja, den ene fucker opp, ja. Jeg spilte litt Steam-dekk, og da fikk jeg med 2, og da stod det tilfelle fucker opp. Lol. Det er sånn 90% av tiden som fucker opp. Haha. Det får jeg. Vel, hvis ikke jeg setter fast jævlen i... Vel. Det var flere. Ja, det var flere. Nei, fordi at det her er jo gamle S-tida mi først, sånn way back in time.
Jeg har jo litt skjermskader på den. Katarina har jo brukt den her fram til jeg fikk S22, og da fikk jo hun ja, det var ikke akkurat gone alt, men jævlar. Nå er det jævla guidestickeren. Du skal jo pakke de guidestickersa mot toppen av glasset da. Eller jeg husker ikke hvor du skulle pakke de her jævlene igjen da. Det står ikke noe om bruk av de her guidestickerne, så og de her var til what? For det her ser ikke ut som S10. Det her ser ut som S10. Nei, for den er jo litt vel bred den her da. Vil jeg jo si. STI pluss kanskje? Men den vet jeg litt bredere. Ja. Ja, det må nå nesten være det da, for den her er jo... Ja, nei, jeg tror jeg kjenner igjen hvordan den der ser ut. Det er STI. Ja. Ja, det er en pluss jeg har. Men... Min føles litt annerledes ut enn den jeg har. Vel, det er jo ikke enkelt å lese på denne jævleskapen heller, vet du. Howdy. Jeg prøvde fortsatt jeg prøvde XD-filer, men hittil så har jeg ikke fått den til å funke som SD-filer på... XD-filer. Og Excel. Ja! Men det, vi kan si den funka i... Den funka. Men den gjorde helt feil. Ja, nei, her ser du jo. Jeg har jo ikke lest S10, ja. Du forklarer deg hvorfor... Nei, da var jeg bare bestilt et sett som faktisk er S10, da. Pluss. S10. Å, helvete. Jeg skulle ikke gjøre det, Bjarne. Nei, men det er noe... greit nok for den. Så da er egentlig det eneste som er igjen her, unntatt de der jævlene er de her, som er Ethercon-konnektorer. Så det vil jo da bli for å kommunisere via AS50, digital audioprotokoll, Clark Teknikk, støff som det der. Så skal jo være ganske enkelt, sånn i bunn og grunn.
har jeg en kabel her som allerede halvveis kutta. Vel, jeg har den her da, som ikke er halvveis kutta, men den har ikke noe sånn der stor but. Så går fint, og jeg mener på at når du presser den inn her, når jeg får den linet opp, ja, så hold den nede, ja. Nå, er den her en sånn der splitt opp greie, eller er den her sånn, nei, det er den ikke, så det vil si at jeg må, vel, ja, basically, ja, for den er jo sånn der, den buten, så vil si at da var det bra jeg handlet konnektorer da, men det blir jo da, der da, så blir jo det bare å plugge inn i Ja, du får nå dra med deg den i støvsugeren. Oh no. Hun sendte meg noe som supposedly skal være en referanse til TV-en der. Becoming increasingly obvious. I can deny it no longer. I'm small. Hyped after 6 portions of ice cream, ja. Nei, men da har jeg fått en TV-bank inn her også. Så nå er det eneste som mangler sofaen. Yes. Og vel, en matte og et kaffebord. Nei, men det ble jo greit det her. Nå må jeg bare bestille det korrekte tempered glasset, og ikke for en S10, faen. Det minner meg om den gangen jeg skulle ha en ny LCD til S20, eller A20-1 min. Først så bestemte jeg meg for at jeg bare skulle ha en selve LCD-en og ikke rammet med da. Ja, jeg bestilte jo en A10-skjerm i stedet. Selvfølgelig senere tid så endte jeg opp med å bare handle i full ramme og så installere alt igjen. Jeg handlet nylig, for ikke så lenge siden, nytt batteri til en vibrasjonsmotor før at S10 ble arbeidstelefonen jeg byttet til S22. Men for en jævla rar grunn så fikk jeg aldri den jævla vibrasjonsmotoren til å fungere. Ja. Så vi får nå se hva, det ligger nå bare opphipa oppi her og holdt på, så vi får nå se hva faen jeg bestemmer meg for å gjøre med dem etter hvert. Vibrering er ikke viktig. Det, så lenge du har lyd så... Ha på sånn bass i stedet for. Ja. Ble en vibrasjon. Ja. Nei, jeg skal nå se hva har jeg penger, hvis det er om muligens, hvis jeg får det til, jeg skal høre om noen andre som jeg kjenner som har en varebil. Har mulighet, så kan det hende at jeg får plukket opp en sofa i morgen, muligens. Jeg har ikke varebil. Nei, jeg vet at du ikke har varebil, det... Vi kan leie en henger på bensinstasjon. Eller jeg vet ikke, har du henger på? Ok. Ja, eller du kan teknisk sett kjøre med henger uten sertifisering for det hvis totalt bil og henger er under 3,5 tonn da. Så med en sofa teknisk sett, så har du teknisk sett lov å kjøre henger og kom. Og du har ikke hengefeste på den?
Ja, da er det jo det saken. Aha. Stjernmord i sin bil. Den har... Den har heller ikke hengt. Men på natta? Tror jeg. Den kan faktisk hende. Ja, nå er det sikkert. Kanskje 50-50. Maybe. Nei, men vi snakkes. Yes. Well, I am back real quick. Just wanted to say thanks for watching this video. I kind of forgot to end the video off. So yeah, we got her all in here. So this is how it's looking right now. Got the tuner down there. And well, the server rack monitor for now. Then eventually a TV will come on top of here. So yeah, and then sofa over here. So it's gonna be nice. So I'm gonna just sit down and relax now. So yeah, so thanks for watching. And see you guys later.